Drømmen, vet du, Marianne, det er å kjøpe den båten og bare heise seil og dra Sørlandskysten eller Danmark. Du tror De greske øyene, Oso og Sorba og sånn, det. Det var noe jeg må si. Du, jeg kan ikke få dra båter. Jeg ble sjøsyk, og jeg får klaustrofobi, og... Hvorfor har du ikke sagt det jeg før, da? Du har ikke spurt, vet du. Nei, men... Jeg kan jo tenke meg en hytte. En hytte? Ja, ved sjøen. Hadde det vært noe, da?